Du har muligens hørt av gamle munnhelle om at humla, nei, den kan faktisk ikke fly. Humlekroppen er så stor og tung og klumpet at de små vingene som humla er utstyrt med, de er ikke nok til å løfte humla. Så viser det seg at humla, den er ganske fiffig, den er smart, den krøller og krummer vingene sine sånn at den skaper nok oppdrift til at han faktisk kan fly. Det er ganske fiffig, det er liksom humla som lurer naturens premisser. Det som er litt fiffig med at du nevner det akkurat nå, er at det med å lure naturen, det er akkurat det denne tennvesken også gjør. Mm-hmm. For dette brukes jo vitterlig til å tenne fyr på ting med. Ja. Du skulle jo tro det heter tennvesker. Men hvis du studerer flasker, så er det ikke brandfarlig. Det står kun at det er helseskadig, så ingen flammesymbol, ingenting. Det brenner ikke dette. For å vise dette her da, fyll den koppen med tennvesker nå. Ja. Dette er tennvesker. Ja, ja, ja. Du kjenner det, det lukter pølse og kotlet lang vei. En kopp full av tennvesker. Skal jeg ta i fyrstykk her? Her har vi en flamme, sant? Oppi der har vi tennvæska. Følg med nå. Den slukker flammen! Dette er både tenn- og slukkevæska. Sannsynligvis mest slukkevæska. Hvis folk hadde visst hvor lite brennbart det der er, så er det jo ingen som hadde kjøpt det. Den internasjonale tennvæskeindustrien har i årevis revolurt oss til å tenne på grillen vår med væska som faktisk ikke brenner. Mm. Det er så frekt. Og vi har faktisk tenkt å vise deg nøyaktig hvor frekk det er ved i dag å slukke en brann med tennvesker. Eller slukkevesker, som jeg gjerne... Jeg tror vi kan begynne å kalle det det. Hvis den sprer denne tennvesken eller slukkevesken utover, og får den opp til en veldig, veldig høy temperatur i utgangspunktet, så kan ting ta fyr. Ja, men altså, alt brenner før eller siden. Det vi skal gjøre, vi skal pøse på med slukkevesken rett i trynet på bålet, slik at hverken bålet eller slukkevesken får tid til å tenke seg om. Ganske genialt påkommer dette her. Det her er et bålet som Rune snakker om, da har vi plassert her midt. I stua så har vi da fått installert et ganske hendig sprinkleranlegg i taket. Rett over bålet, her er det en liten perle med kvikksølv. Den sprekker på 68 grader. Og så er det satt inn væske, type tenn eller type slukk, som det vil fra noe av heter da, under trykket oppi her, som kommer da til å sprute utover, spre seg nedover bålet. Etter hvert skal vi tenne litt stearinlys rundt omkring i stua. Dette her er et så fiffig, sprøtt og artig fysikkeksperiment at jeg tror du kommer til å tenke, nei, det der skal jeg aldri mer kjøpe. Da kommer nok et søksmål fra tennvæskeindustrien, men bring it on! Jeg tror kanskje, ikke fyll tennvæske på ditt eget spørsmål, sprinkleranlegg riktig ennå, men kan bare kjøre det ferdig først for sikkerhetsskyld. Egentlig så blir kanskje dette litt sånn kjedelig eksperiment, men nå tenker jeg liksom fysikken i det, det er interessant da. Ja, altså, det er veldig spennende. Bryter jo helt med konseptet, ikke gjør dette hjemme. Ja, det gjør det. Men samtidig, du skal ikke fikle med et sprinkleranlegg egentlig. Det står helt sikkert at du kun skal ha vann i det eller et eller annet sånt. Det er ikke farlig på den måten, veldig mye annet av det vi har gjort det. Det å slukke en brann, jeg synes det føles godt å gjøre det også. Ja, ja, ja. Jo da, for så vidt. Vi er altså så freidige og frekke. Her er det branner rundt oss på alle kanter, i form av pittesmå stearinlys da. Det store bålet der er jo egentlig, det er jo hålet i historien her, men det må vi bare ha for å få opp temperaturen nok til å knekke den der kvikksølvperlen i sprinkleranlegget. Men det kommer nå til å slukke den, altså. Ja, så det er helt trygt å stå her, men... Ja, jeg vil ikke ha det i klene, nei. Vi går ut. Mange hadde nå blitt stresset fordi fillene brenner bål i stua våre. Altså, det stod ikke ett ord om at dette er brannfarlig. Dette bildet her er jo veldig syke greier da, at vi liksom skal ha et bål inne i stua, men... Ja, men vi er villige til å ta sjanser, vi er villige til å gå et steg foran. Nå brenner det opp mot perler da. Der, å, nå er det... Nå er det sløkket tennvæsken. Du, å! Du, hei, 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 hva er det nå? Ut der! Shit, det er skilt. Altså, er det bare meg, eller burde det kanskje vært en sånn brannfarlig sak? Det er brannvesenet, ja. Ja, hei, Geir, det er Rune. Ja, stemmer. Ja, ikke brann som sånn, men ja, okay, ja, det er vel egentlig brann igjen. Tennvæskeindustrien da, kan kanskje, i tillegg til helsefarlig, kostet på seg en liten sånn brannfarlig... Ja, du vet jo hva! Hei du, Mr. Tennvæskebryggeri. Få på flamme på den der. Ikke gjør det der hjemme. Altså, helseskadelig fordi at du brenner opp. Ja. Men da kan du litt så godt si brannfarlig. Ta med det. Så... Det kan kanskje være greit at Geir og deg kommer nå. Ja, det hadde du da.
Dermed regner vi også flueeksperimentet for avsluttet, og kan informere om at ca. 9 millioner spyflue kom alvorlig til skade under opptakene. Står det noe igjen der inne som vi må ha? Sveinung, for pokker! Nei, hør, se her! Hannes! Han har vært med! Han har lært han Sveinung nå, altså. Han har vært med på en brann og to før. Han har kommet seg ut selv. Han har fått skikkelig overlevelsesinstinkt, altså. Oi. Han har... Ja, jeg kan ta han. Du tar han med. Så ikke han får sånn kullo. Ta i den siden. Ja. Så grei. Du trekker jo lærdom hele veien når du lager dette programmet. Så. Ja. Skulle egentlig bare mangle. Så å si slutten dette her, så bare si takk for oss. Det, kanskje er det ikke slutten på et kapittel som så, men kanskje er det mer et håp som er tent og som brenner for en ny morgendag og kanskje kan bli noe annet igjen. Koselig at du har sett på. Håper du denne gangen også har fått litt av både le og grine, har vi sagt. Lærdom, ikke minst. Husk vi å gjøre dette her for at dere skal slippe da. Nei, Sveino, jeg må legge den der. Ble... Du tenner et bål, så kan du banne på at du setter deg i den retningen som røyken kommer.